Halla, Filmfrosk her. Ny norsk film. Svenske Tuva Novotny. Hun som har et fantastisk språkøre som klarer å snakke både svensk og norsk. Nesten snakke norsk uten at det høres svenska ut. Det ikke verst altså. Debuterer som regissør med en veldig dramatisk liten film som heter Blindsone. Den handler om gråsoner innen mental helse, eller blindsonene som det kan være vanskelig å oppdage, her da i form av en dramatisk hendelse og reaksjonene på den. Jeg visste ikke det her, men filmen er en eneste lang scene, eller take, som jeg liker å si. Jeg så ytterst få muligheter til klipping, så jeg vet ikke om det var noen klipp, men jeg tror det, eller jeg håper det, for den over en og en halv time, og jeg synes nesten synd på skuespillere. Eller jeg blir litt stresset når scener veldig lange, for jeg ser for meg hvor godt du skal kunne det for at det skal funke. Men igjen, du hørte en del sånn at de sier feil og de snubler litt i ordet og sånn, så ja nei, det kan ikke være en lang scene. Jeg vet ikke. Hvis noen vet det, kommenter. Pia Kjelta er den som er mest med, og Anders Båsmo er med, Oddgeir Tune, Nora Mathea Øyen og Per Frisk. Eller er det Per Frisch? Hvertfall sånn det skrives. Skuespillet er stort sett ganske bra. Jeg vil ikke si fantastisk. Det er jo mye grining og skriking og pusting og dramatikk. Og grining og skriking mister effekten ganske fort. Det har jeg nevnt før. Det er lange scener med lite innhold, men mye skuespill. Så ofte er det skuespillet til en karakter som må bære alt. Og veldig ofte er det Pia Kjelta. Hun er jo god, og innimellom ved 2-3 anledninger knallgod. Men hun er helt klart best når hun spiller litt mer subtilt. Hun er best i de rolige scenene. Da virker det mest menneskelig. Ropinga, skrikinga, hysteriet, det... Jeg vet ikke, det fungerer ikke like godt, synes jeg da. Men noen av de roligere reaksjonene gjorde litt inntrykk, og de merket jeg litt i følelsesboksen. Anders Båsmo er jo Anders Båsmo. Han er innimellom også veldig god, men noen ganger litt sånn Nils imot i brøstet-aktig. Jeg vet ikke, jeg fikk noen sånne assosiasjoner. Eller kanskje det bare er fordi at han spiller sammen med Sven Nordin i Burning. Som jeg sa, jeg vil ikke kalle skuespillet fantastisk. Jeg tror noe av problemet for meg er at når de skal spille så nakent og realistisk liksom, er bare de som står der, de har liksom ikke noe å gjemme seg bak. Da ødelegger de litt at de er så innmari kjente. Jeg klarte i hvert fall ikke helt å glemme at de faktisk spilte. Det er litt sånn, ja, der har du Pia Kjelta og Anders Båsmo som spiller at de er sammen. Det ble litt sånn da. Jeg tror kanskje det hadde fungert bare med litt mer ukjente skuespillere, men jeg er ikke noen casting-ekspert, så ikke hør på meg. Relativt tidlig i filmen, så jeg kunne liksom ikke helt se for meg hva som skulle skje, som skulle gjøre det interessant. Jeg kjeder meg ikke, men jeg synes det hadde gjort seg bare som en kortfilm. Du har liksom noen blokker med handling, med altså ekte handling, og så dras det veldig langt ut imellom, som det er liksom bare litt snakk, og veldig skuespill da. Så litt for langt. Teknisk sett imponerende, men det at det er filmet i lange takes, og at det handler om noe som er dramatisk og alvorlig og fælt, gjør det ikke automatisk til en bra film. Det kan forsterke en allerede bra film, men det gjør ikke en film bra. Ingen dårlig debut, og det er jo ganske gutsy å gå på en sånn one take, super dramatisk ting. Jeg følte det litt, men mye av det gjorde ikke så mer inntrykk. Sorry ass, det var litt synd. Jeg tror jeg sier en 6 av 10 til Blindsone, eller Blind Spot. Det vil nok gå inn på noen, det tviler jeg ikke på, men ikke så veldig på meg. Ok, kommenter, abonner, like eller dislike. Vi snakkes!